Altså, jeg vet ikke om jeg har gått så langt. Som 62 kilometer før. Men jeg er glad at jeg har fått inn klokka. Klokka deres, den bra. Vi har samme tid. Ja, vi har samme tid. Vi har 2,5 timer. Vi er sliten nå. Fordi... Så vi er ensomme som oppe i bilen nå. Det en gjeng. Så, vi går så. Nå er han fremme her. Didrik er Niklas. Spesielt har trent seg veldig mye i juni. Ja, han gjør trent seg mye. Ja, han gjør trent seg mye i juni. Men han er fortsatt ikke mer inn samtidig som oss. Alle her er samme som oss. Alle er like mye, men han gjør trent veldig. Sykt. Det ble 62 kilometer og 3 timer, så jeg vet ikke om jeg har gått så langt som 62 kilometer før. Så det ble en tøff skateøkt, men nå er deilig å være ferdig i hvert fall. Nå er 2 økter igjen, og så er vi faktisk ferdig med samlingen også. Så det gleder meg enormt. Så nå skal jeg sette meg og legge meg og se på Lars Månsen, og så er jeg bare opp, så av i vei. Og så ble jeg ute og på andre øyne etterpå. Så sier jeg god natt, 62 kilometer, over og ut. Ferdig? Endelig. Endelig? Er du sliten? Ja, litt klar nå. Bita? Skal i hvert fall bli godt med mat. Ytterfilet i panne, med litt salat og potet. Lik ran da, men jeg må kjenne. Ja, men jeg er mør. Fint jeg skal gå 5 mil om en par dager. Det blir ikke du tåler det. 5 mil er ingenting. Nei, så går det bra. De her små fiskbollene her er stiv og sliten, så det skal bli godt å komme hjem. Så jeg gleder meg bare til å slappe av her da. Jeg skal sitte og se på dere kriger 5 mil. På sånn gang. Jeg skal sitte og kose deg i sofaen. Ja. Ja, det er... Jeg elsker livet mitt. Så det har vært en brutal uke, ja. Ja, det er 30 timer, nesten. Så å si i hvert fall. Det er bit. Og en par harde, så godt å være ferdig. Godt å komme oss hjem til Trøndag etter hvert. Ja, du må være glad for at du lever inn, og du gjør noe sammen med første samlingen på Norvær, sist. Første hele samlingen på, jeg vet ikke faen, over et år. Så på tide. Det er sykt. Nå takker vi for oss, og så skal vi komme oss hjem til Trondheim, og noen skal videre til Bø.
Adios. Yo, what's up? Ja, nå kommer regnene. Så vi er på intervall. Ferdig med 2 av 5 drag. Så ja, vi er jo godt i gang egentlig. Nå har det 36 minutter hardt, cirka. Så ferdig med 24, mangler 36. Så det vil si akkurat en time. Nye tempo jeg svinger på nå. Litt under det, men regnet kom. Og da er vi lykkelig, for da ser det ut som vi er litt tøffere enn vi egentlig er. Spesielt når det kommer regn da. Det ser vel litt sånn badass ut. Ja, jeg vet. Ikke enig? Veldig enig. Du gjør litt da, du. Ola var med på 12 min da. Ja, men jeg hang på ei 12 min da. Du gjorde det faktisk, du hang på ei 12 min. Og jeg kjørte intervall i går. Hang på ei 12 min og intervall i går, så det er mer enn godkjent. Så... Gammel meg til kake i dag, jeg. Ja, det er bursdagsfeiring i dag. Så... Jeg gleder meg jo ikke til kake, for jeg kan jo ikke spise noe kake, så jeg skal jo spise... banan og herple og frukt da, men det er jækla godt det også. Ja, det er sant. Så det blir deilig nå å få sen banan når vi er ferdig her nå. Så 3 min pause har vi hatt nå. Da er vi straks i gang igjen. Så tror jeg vi bare setter i gang med siste 36 minutter med pain. Kjør da. Kjør. Åpne velta og isene smelta. Open cold drink med isbita i. Legg meg et sula etter klokka 10. Chillen på stranda med cola i hånda. Open cold drink med isbita i. Legg meg et sula etter klokka 10. Chillen på stranda med cola i hånda. Men er det her skjønt? Ferdig med økt. Nå er jeg ferdig, så nå kommer jeg tilbake, og 60 minutter hardt. Fornøyd med før? Ja, veldig bra. Jeg er sliten, nå skal jeg hjem, og... Game kanskje? Jeg vet ikke. Ikke for noe annet. Så... Jeg skal hjem, og så skal vi filme faktisk en nyhet til dere. Det er det vi skal gjøre. Ja. Så får vi se om det blir på vloggen her, eller om det blir på en vlogg som kommer samtidig, cirka. Det får vi se. Ja, vi får se. Vi får se. Men nå er jeg ferdig med intervall, i hvert fall. Favorittøkta vår, yes. Elsker ski. Ferdig snakket. Hallo, guys. Hallo, Ola. Hva skjer? Å, jeg er sliten. Du er sliten? Jeg er helt ferdig. Hva? Det er jo... Trene alt, står på, prøver. Hva skjer i morgen? I morgen så skjer det ikke så mye annet enn at jeg skal trene. Og så, jo, vi skal til Kina, ja. Ja, det husker jeg. Ja, det husker jeg. Så i morgen stikker vi på Kina, og derfra kommer det vlogg. Vi har ikke helt bestemt oss dagene, men vi tenker å kanskje filme 2, i hvert fall 2 vlogger. Så vi ser hvor mye Ola... Du må ikke i hvert fall, vi tenker 2 vlogger. Vi tenker ikke mer enn 2 vlogger. Vi tenker 2, og så får vi se om jeg får for meg at vi skal lage flere. Det er spesielt på Ola. Ja, vi får se. Så vi får se, men det kommer i hvert fall senere, så vi... Og så kjenner jeg nyhet senere, den som du fortalte i går at du skulle filme. Ja, den kan jeg ikke helt fortelle ennå. Må vente litt, ikke? Ja. Men da vil jeg bare si avslutte uka. Alle sammen, gå inn på hoops.no, kjøp hårvoks. Da ser dere fresh ut, det har jeg glemt i dag, tror du, og da går det dårlig. Ellers er det bare å si takk for uka her, og så ses vi i Kina neste uke. Ha ja.